Leksjon 1, kaffevalg. God morgen, Anna. Jeg har hatt lyst til å prøve en ny kaffebar. Har du noen anbefalinger? Hei John, helt klart. Jeg elsker å prøve forskjellige kaffer. Hvilken anbefaler du? Jeg oppdaget nylig et sted som serverer fantastisk kaldbrygg. Den er perfekt for varme dager. Det høres forfriskende ut. Jeg liker en god kaldbrygg også. Har de noen spesielle smaker? Ja, de tilbyr vanilje- og hasselnøttalternativer. De forsterker virkelig smaken. Jeg elsker kaffe med smak. Jeg pleier å gå for karamell macchiato. Det er søtt og deilig. Det er en klassiker. Jeg har prøvd et par ganger, og det er alltid tilfredsstillende. Hvis du liker søt kaffe, bør du også prøve mokkaen deres. Den er rik og sjokoladeaktig. Det høres fristende ut. La oss sjekke det ut sammen denne helgen. Leksjon 2, idrettsspenning. Hei Anna, fikk du med deg kampen i går kveld? Hei John, nei, jeg savnet det. Hvem vant? Det var en intens kamp. Hjemmelaget vant med kun 1 poeng i sluttminuttene. Wow. Det høres spennende ut. Jeg hørte at de spilte veldig bra. Det gjorde de. Forsvaret var sterkt, og publikum var elektriske. Jeg kan bare forestille meg. Pleier du å se kampene deres? Ja, jeg prøver å fange de fleste. Det er alltid spennende å se hvordan de presterer. Jeg burde begynne å se også. Det virker som en fin måte å nyte sporten og knytte bånd med venner. Definitivt. I tillegg er stemningen under kampene uslåelig. Leksjon 3, øyeventyr. Hei Anna, har du noen gang reist til en avsidesliggende øy? Hei John, ja. Jeg dro til en bortgjemt øy i Karibia i fjor. Det var utrolig. Det høres fantastisk ut. Hvordan var øya? Det var vakkert, med hvite sandstrender og krystallklart vann. Perfekt for svømming og avslappning. Wow! Prøvde du vannsport mens du var der? Ja, jeg snorklet og så mange fargerike fisker. Det føltes som å svømme i et akvarium. Det må ha vært fantastisk. Jeg har alltid hatt lyst til å prøve snorkling. Var det lett å lære? Absolutt. Instruktørene var veldig hjelpsomme, og de gjorde det enkelt for nybegynnere. Det er flott å høre. Har du også utforsket selve øya? Ja, jeg gikk til et utsiktspunkt som overså hele kysten. Utsikten var fantastisk. Det høres ut som et perfekt eventyr. Jeg vil gjerne besøke en avsidesliggende øy en dag. Det burde du. Det er en så forfriskende opplevelse, vekk fra hverdagens kjas og mas. Jeg kan tenke meg. Jeg må snart begynne å planlegge en tur. Leksjon 4, en dag ved sjøen. God morgen, Anna. Jeg tenkte på å besøke den vakre innsjøen vi snakker om. Hei John, det høres perfekt ut.
Det er et så rolig sted. Bør vi invitere noen venner til å bli med oss? Flott idé. Jo flere, jo bedre. Vi kunne ha en fantastisk dag utendørs. Nøyaktig. Vi kunne ta med en piknik og nyte litt mat ved vannet. Jeg kan pakke smørbrød og snacks. Hva annet bør vi ta med? La oss ikke glemme drinker. Jeg tar med limonade og litt sprudlende vann. Det høres forfriskende ut. Og vi bør ta med en frisbee eller en ball å leke med. Ja. Det blir gøy å ha noen aktiviteter å glede seg over. Synes du vi bør sette en tid for å møtes? Hva med å møtes rundt klokken 11? Det gir oss nok tid til å sette opp pikniken vår. Perfekt. Jeg kan sende meldinger til vennene våre og fortelle dem. Dette kommer til å bli en fantastisk dag. Jeg er spent. Å tilbringe tid ved sjøen med venner vil være så avslappende. Leksjon 5. Prosjektplanlegging. Hei Anna, jeg ville diskutere prosjekttidslinjen vår. Hvor spesifikke bør vi være med tidslinjen? Hei John, det høres fornuftig ut. Jeg synes vi bør sette klare tidsfrister for hver fase. Jeg er enig. Det bidrar til å holde alle ansvarlige. Synes du vi bør inkludere buffertid for uventede forsinkelser? Absolutt. Det er alltid godt å forutse utfordringer. Litt ekstra tid kan lindre stress senere. Høyre. Hva med å skissere viktige milepæler først? På den måten kan vi bryte alt ned i mindre oppgaver. Det er en smart tilnærming. Det lar oss spore fremgang mer effektivt. Hvilke milepæler mener du vi bør prioritere? Jeg tror det er avgjørende å starte med forskningsfasen. Når vi har nok informasjon, kan vi gå videre med tillit. Flott poeng. Etter det bør vi fokusere på utvikling og testing før den endelige lanseringen. Ja. Å ha en strukturert tidslinje vil hjelpe oss å holde orden og nå målene våre i tide. Leksjon 6. Feriehilsener. Hei Anna, jeg tenkte på hvordan du skal hilse på folk når du er på ferie. Hei John, det er et interessant tema. Det kan virkelig endre seg basert på hvor du er. Nøyaktig. Hvis du er i et tropisk sted, kan det være lurt å si noe sånt som «I hei fra paradis». Det er en morsom måte å hilse på folk. Det setter en munter tone. Høyre. Og hvis du er i en travel by, kanskje noe sånt som «I hilsen fra de livlige gatene». Jeg elsker det. Den fanger energien til byen. Synes du vi bør inkludere ferieplanene våre i hilsenene våre? Definitivt. Å dele hvor du er kan gjøre samtalen mer engasjerende. Ja. Den inviterer andre til å stille spørsmål om dine erfaringer. Nøyaktig. Og hvis du besøker et historisk sted, kan du si, «I utforsk historien her». Det liker jeg. Det gir en følelse av eventyr og nysgjerrighet. Hva slags hilsen ville du brukt? Jeg vil sannsynligvis si noe sånt som «I vinker fra fjellene», hvis jeg gikk på tur. Leksjon 7. Bryte vaner. Hei Anna,
Visste du at han sluttet å bite negler i januar? Hei John, virkelig? Det er imponerende. Men hvorfor begynner han alltid igjen innen februar? Det er interessant hvordan vaner kan være så vanskelig å bryte. Jeg tror stress spiller en stor rolle. Det gir mening. Noen ganger går folk tilbake til gamle vaner når de føler seg overveldet. Nøyaktig. Kanskje han kunne prøve noen avstressende teknikker, som meditasjon eller dyp pusting. Det er gode forslag. De kan hjelpe ham med å håndtere angsten bedre. Høyre. Dessuten kan det være effektivt å holde hendene opptatt med noe annet. Som fidget leker eller til og med dodling. Det kan distrahere ham fra å bite negler. Ja. Å sette små mål kan også hjelpe. Som å ha som mål å gå en uke uten å bite. Det er en god idé. Å feire små seire kan øke selvtilliten. Absolutt. Det handler om å gjøre gradvise endringer og finne det som fungerer best for ham. Leksjon 8. Betalingsplaner. God morgen, Anna. Hva er dine tanker om betalingsplanen for prosjektet? Hei John, jeg tror vi bør foretrekke en kvartalsvis betaling. Det er lettere å styre kontantstrømmen på den måten. Jeg er enig. Kvartalsbetalinger gir en tydelig struktur og hjelper med budsjettering. I tillegg lar det oss vurdere fremgang med noen måneders mellomrom. Det er viktig for prosjektevaluering. Nøyaktig. Det holder alle ansvarlige og sikrer at vi holder oss på rett spor. Synes du vi bør tilby et insentiv for tidlig betaling? Det er en fantastisk idé. En liten rabatt kan oppmuntre til rettidig betaling. Ja. Det vil gagne begge sider. Har du tenkt på hvordan vi skal kommunisere dette? Jeg tror en tidlig e-post som beskriver betalingsplanen og insentiver vil fungere bra. Leksjon 9. Unike opplevelser. Hei Anna, jeg tenkte på hvordan alle har unike opplevelser som former dem. Hei John, det er så sant. Hver erfaring lærer oss noe verdifullt. Nøyaktig. Selv de små øyeblikkene kan gi en varig innvirkning. Jeg er enig. For eksempel kan det å reise til et nytt sted utvide perspektivene våre. Det er en fantastisk idé. Å møte nye mennesker og oppleve ulike kulturer er berikende. Definitivt. Og det hjelper oss å sette mer pris på våre egne liv. Har du noen unike opplevelser som skiller seg ut for deg? Ja, det var uforglemmelig å gå opp på et fjell og se soloppgangen. Det føltes magisk. Det høres utrolig ut. Jeg vil gjerne ha en lignende opplevelse. Vi bør planlegge en tur sammen. Leksjon 10. Optimal ytelse. Hei Anna, jeg leste at riktig hvile er viktig for optimal ytelse. Hei John, det er helt sant. Uten nok søvn kan produktiviteten vår lide. Nøyaktig. Har du noen tips til en nybegynner som meg for å forbedre søvnrutinen min? Sikker. Å etablere en konsekvent leggetid er nøkkelen.
Å legge seg og våkne samtidig hjelper til med å regulere kroppsklokken. Det gir mening. Hva annet kan jeg gjøre? Det er også viktig å begrense skjermtiden før sengetid. Det blå lyset fra enheter kan forstyrre søvn. Det har jeg hørt. Kanskje jeg burde lese en bok i stedet for å bruke telefonen om natten. Flott idé. Lesing kan hjelpe deg med å slappe av og forberede deg på søvn. Er det noen spesifikke typer bøker du anbefaler for avvikling? Lett skjønnlitteratur eller til og med poesi kan virke beroligende. Det er deilig å flykte inn i en annen verden. Det skal jeg prøve. Hva med å skape et beroligende miljø på soverommet mitt? Definitivt. Demp lysene, hold rommet kjølig, og vurder å bruke essensielle oljer som lavendel for en avslappende atmosfære. Det høres ut som gode forslag. Jeg er spent på å forbedre søvnvanene mine. Leksjon 11. Telefonvaner. God morgen, Anna. Har du lagt merke til hvor mye tid folk bruker på telefonene sine i disse dager? Hei John, ja. Det er ganske forbløffende. Mange mennesker virker klistret til skjermene sine. Jeg vet. Noen ganger lurer jeg på hvordan det påvirker våre sosiale interaksjoner. Det er en gyldig bekymring. Folk går ofte glipp av samtaler ansikt til ansikt fordi de er distrahert. Nøyaktig. Det er viktig å ha en balanse mellom skjermtid og interaksjoner i det virkelige liv. Absolutt. Det kan hjelpe å angi bestemte tider for å sjekke telefonene våre. Det er et godt tips. Hva annet kan vi gjøre for å redusere skjermtiden? Å engasjere seg i hobbyer eller utendørsaktiviteter er en fin måte å koble fra. Det kan være forfriskende. Ekte. Jeg liker å gå tur og lese. Disse aktivitetene kan virkelig fjerne tankene mine fra telefonen min. De er perfekte. I tillegg har det sine egne fordeler å tilbringe tid i naturen. Jeg vil gjøre en innsats for å begrense telefonbruken min og fokusere mer på aktiviteter jeg liker. Leksjon 12. Historie og etikk. Hei, Anna. Har du noen gang studert de sosiale og politiske lederne i det gamle Søren? Hei John, ja. Det er et fascinerende, men komplekst emne, spesielt angående deres bruk av slavearbeid. Absolutt. Mange av disse lederne bygger sin rikdom og makt på ryggen til slaver. Det er sjokkerende å tenke på hvor dypt inngrodd dette systemet var i samfunnet. Høyre. Det formet ikke bare økonomien, men også datidens sosiale strukturer. Og de moralske implikasjonene var enorme. Det reiser spørsmål om rettferdighet og menneskerettigheter. Nøyaktig. Mange ledere rettferdiggjorde det ved å hevde at det var avgjørende for deres landbruksøkonomi. Men det resonnementet unnskylder ikke lidelsen og utnyttelsen som er involvert. Nei, det gjør det ikke. Det er viktig å huske disse historiene slik at vi kan lære av dem. Jeg er enig. Å forstå fortiden kan hjelpe oss med å håndtere pågående problemer med ulikhet i dag. Det er en påminnelse om viktigheten av å gå inn for menneskerettigheter og sosial rettferdighet. Leksjon 13. Foreta reservasjoner.
God morgen, Anna. Det ville vært flott om vi kunne skaffe billetter til konserten neste uke. Hei John, kan du bekrefte setene? Jeg vil være sikker på at vi er sammen. Sikker? Jeg skal sjekke sittetabellen nå. Jeg tror det er noen gode plasser tilgjengelig. Perfekt. Jeg håper vi kan få seter nær scenen. Det er mye morsommere på den måten. Jeg er enig. Energien er alltid bedre når du er nærmere. Vennligst vent et øyeblikk mens jeg bestiller dem for deg. Ikke noe problem. Jeg gleder meg til å se bandet live. Har du sett dem før? Ja, jeg så dem for et par år siden. De har et utrolig show. Det gjør meg enda mer spent. Husker du noen spesifikke sanger de spilte? Definitivt. Heatsingelen deres fikk virkelig alle til å danse. Jeg håper de spiller det igjen. Leksjon 14, drømmereiser. Hei Anna, har du tenkt på ferieplanene våre? Hei John, ja. Du kan prøve å leie en villa ved stranden eller bestille et koselig butikkhotell i nærheten. Det høres fantastisk ut. Jeg elsker ideen om å våkne opp til havutsikt. Jeg også. En villa ved stranden ville vært så avslappende. Vi kunne nyte morgenene våre rett ved sjøen. Nøyaktig. Se for deg å nippe til kaffe på terrassen mens du lytter til bølgene. Det ville vært en perfekt start på dagen. I tillegg kan vi ha grilling om kvelden. Ja. Og et butikkhotell kan tilby unike lokale opplevelser, som matlagingskurs eller gødede turer. Det er sant. Det er fint å fordype oss i den lokale kulturen. Hva foretrekker du? Jeg tror jeg lener meg mot villaen for den private strandfølelsen. Men hotellet høres også spennende ut. Begge alternativene har sine fordeler. Villaen er flott for avslapning, mens hotellet tilbyr bekvemmelighet. Ekte? Vi kunne til og med dele oppholdet mellom de to. Noen dager i villa, og så noen på hotell. Det er en smart idé. Det ville gi oss det beste fra to verdener. Dessuten holder det turen spennende. Nøyaktig. Jeg skal begynne å undersøke noen alternativer for å se hva som er tilgjengelig. Leksjon 15, morgenrutiner. God morgen, Anna. Jeg har tenkt på hvor viktig en god morgenrutine er. Hei John, det er smart. En flott morgen kan virkelig sette i gang dagen din. Ja. Jeg har lagt merke til at når jeg våkner tidlig og planlegger dagen min, føler jeg meg mer produktiv. Absolutt. Det setter en positiv tone for resten av dagen. I tillegg unngår den overfylte steder i morgenrusset. Ja. Jeg elsker å gå en tur mens det fortsatt er stille ute. Det er så fredelig. Det høres deilig ut. Jeg liker vanligvis å meditere i noen minutter for å rense tankene. Meditasjon er en flott praksis. Det burde jeg prøve. Når pleier du å våkne? Jeg sikter til rundt 6:30. Det gir meg nok tid til å forberede meg uten å føle meg stresset. Det er en god idé.
Jeg kan stille inn alarmen min litt tidligere for å inkludere litt stilletid. Definitivt. Det er en fin måte å starte dagen med intensjon. Hva mer vil du legge til rutinen din? Jeg vil gjerne inkludere litt tøying eller yoga. Det ville bidra til å vekke kroppen min. Leksjon 16, shoppingfunn. Hei Anna, fant du noe du likte mens du handlet i går? Hei John, ja. Jeg fant et par flotte jeans og en stilig jakke. Det var en vellykket tur. Det er kjempebra. Var jeansene på salg? Det var de. Jeg elsker å finne gode tilbud. Det gjør shopping føles enda bedre. Jeg er helt enig. Hvilken stil valgte du til jeansen? Jeg gikk for et klassisk rett ben. De er allsidige og kan kles opp eller ned. Smart valg. Jeans med rette ben kan kombineres med nesten alt. Hva med jakken? Det er en lett denimjakke. Perfekt for lagdeling i dette været. Høres ut som et flott tillegg til garderoben din. Kjøpte du noe annet? Bare et par tilbehør, som et søtt skjerf og noen øredobber. De fullfører virkelig antrekkene. Hyggelig. Tilbehør kan utgjøre en stor forskjell. Jeg må oppdatere garderoben min også. Det burde du. Det er alltid gøy å friske opp stilen din. Har du noe spesifikt i tankene? Jeg ser etter et par nye joggesko og noen komfortable skjorter for uformelle utflukter. Leksjon 17, veiregler. God morgen, Anna. Jeg har tenkt på trafikksikkerhet i det siste. Skal alle følge kjørereglene? Hei John, absolutt. Det er viktig for alle sikkerhet, spesielt med så mange kjøretøy og sykler rundt. Høyre. Jeg mener at syklister bør gi etter for fotgjengere ved fotgjengere. Det er fornuftig å holde alle trygge. Definitivt. Fotgjengere har forkjørsrett, men det er også viktig for syklister å være forsiktige. Nøyaktig. Det handler om å respektere hverandre på veien. Hva synes du om sykkelfelt? De er en god idé. Dedikerte sykkelfelt kan forhindre ulykker og oppmuntre flere til å sykle. Jeg er enig. Det gjør sykling tryggere og mer attraktivt. Har du noen gang syklet i byen? Ja, det har jeg. Det kan være litt skremmende, men sykkelfelt hjelper mye. Det er en morsom måte å utforske på. Det høres spennende ut. Jeg burde prøve det. Har du noen tips til nybegynnere? Start med roligere gater og vær alltid oppmerksom på omgivelsene dine. Sikkerhet først. Godt råd. Jeg skal ha det i bakhodet når jeg begynner å sykle mer. Leksjon 18, sport i Canada. Hei Anna, har du hørt om de forskjellige sportsligaene i Canada? Hei John, ja. Canada har en rik sportskultur, spesielt med hockey og lacrosse-ligaer. Absolutt. Det er anslått at profesjonell sport og ligaer over hele landet bidrar betydelig til økonomien. Det er fascinerende.
Spesielt hockey ser ut til å være en nasjonal lidenskap. Hvorfor tror du det er det? Jeg tror det er dypt forankret i kanadisk historie og klima. Det kalde været gjør den perfekt for issport. Ekte. Lacrosse er også unik for Canada. Det regnes som vår nasjonale sommersport. Nøyaktig. Jeg elsker hvordan begge idrettene har et så sterkt fellesskap. Følger du noen lag? Det gjør jeg. Jeg er en stor fan av Toronto Maple Leafs. Kampene deres er alltid spennende å se. Det er flott. Jeg støtter Calgary Flames. Rivaliseringen mellom disse lagene gir spennende kamper. Sikkert. Det er alltid gøy å se kamper med venner, spesielt under sluttspillet. Hva med lacrosse? Jeg har sett noen spill. Hastigheten og ferdighetene som er involvert er imponerende. Har du noen gang spilt? Jeg prøvde det på videregående. Det er et fartsfylt spill, men jeg likte det. Hva med deg? Jeg har spilt rekreasjonsmessig. Det er en fin måte å holde seg aktiv og ha det gøy med venner. Leksjon 19. Sosiale medier og trivsel. God morgen, Anna. Jeg har tenkt på hvordan sosiale medier påvirker vår velvære. Hei John, det er et viktig tema. Det kan være både positivt og negativt, avhengig av hvordan vi bruker det. Nøyaktig. Å følge inspirerende kontoer kan motivere oss, men vi må også slutte å følge kontoer som får oss til å føle oss dårlige med oss selv. Absolutt. Det er avgjørende å kuratere feedene våre for å fremme positivitet og selvtillit. Jeg har lagt merke til at når jeg ser for mange perfekte bilder, kan det føre til sammenligning og misnøye. Det er så sant. Det er lett å glemme at sosiale medier ofte bare viser høydepunktene i folks liv. Høyre. Jeg prøver å fokusere på kontoer som deler ekte erfaringer og oppmuntrer til autentisitet. Det er en flott tilnærming. Å engasjere seg i støttende lokalsamfunn kan gjøre en stor forskjell. Sikkert. Har du funnet noen kontoer du virkelig liker? Ja. Jeg følger noen for psykisk helseforkjempere. Innleggene deres er oppløftende og minner meg på å ta vare på meg selv. Det høres fantastisk ut. Jeg skal se etter lignende kontoer. Det handler om å omgi oss med positivitet. Leksjon 20. Skoleliv. Hei Anna, husker du den nye læreren vår? Han heter Mr. Parker. Hei John, ja. Jeg hørte at han har mange interessante undervisningsmetoder. Hva synes du om ham? Jeg synes han er flott. Han gjør læring morsom, og han engasjerer seg virkelig med elevene. Det er kjempebra. Jeg elsker lærere som kan koble seg til klassene sine. Hvilket fag underviser han i? Han underviser i historie. Historiene hans om fortiden gjør leksjonene levende. Det høres fascinerende ut. Jeg har alltid likt historien når den ble presentert på en spennende måte. Nøyaktig. Og han oppfordrer oss til å stille spørsmål, noe som gjør klassen mer interaktiv. Det er viktig. Det hjelper oss å forstå materialet bedre.
Vet du forresten når timene våre starter? Ja, skoleklokken ringer 8:45. Vi bør prøve å komme i tide. Definitivt. Jeg vil ikke gå glipp av noen av Mr. Parkers leksjoner. Tror du han vil gi oss noen prosjekter? Sannsynligvis. Han nevnte at vi vil jobbe med gruppeprosjekter for å oppmuntre til teamarbeid. Det gleder jeg meg til. Å jobbe med klassekamerater kan gjøre læringen enda morsommere. Sikkert. La oss sørge for at vi sitter sammen slik at vi enkelt kan samarbeide. Leksjon 21, Thanksgiving-tradisjoner. God morgen, Anna. Når Thanksgiving nærmer seg, har jeg tenkt på tradisjonene våre. Hei John, jeg også. Thanksgiving er en så spesiell tid. Hva pleier du å gjøre? Familien min har en stor middag med mye mat. Av en stor oransje grønnsak som vokser på bakken, lager vi gresskarpai. Det høres deilig ut. Gresskarpai er en klassiker. Hjelper du til med matlagingen? Noen ganger. Jeg liker å hjelpe mamma med å tilberede måltidene. Det er en morsom måte å knytte bånd på. Jeg elsker det. Familien min lager også kalkun og stuffing, og vi inkluderer alltid tranebærsaus. Enam. Tranebærsaus gir en fin syrlighet. Har du noen spesielle retter? Ja. Min bestemor lager sin berømte søtpotetgryte. Det er alltid en hit. Det høres fantastisk ut. Jeg vil gjerne prøve det. Hva annet liker du under Thanksgiving? Jeg elsker å tilbringe tid med familien og dele det vi er takknemlige for. Det er hjertevarmende. Absolutt. Det er en fin tid for å reflektere over året og sette pris på våre kjære. Leksjon 22, piknikplanlegging. Hei Anna, har du begynt å planlegge for pikniken vår denne helgen? Hei John, ja. Jeg tenkte på hva vi skulle ta med. Har du noen ideer? Jeg tror smørbrød ville være et godt valg. De er enkle å pakke og deilige. Bra samtale. Jeg skal sørge for å ta med litt frisk frukt også. Det vil være forfriskende på en varm dag. Absolutt. Kanskje vi også kan tilberede litt snacks, som chips eller granolabarer? Flott idé. Vi bør også pakke litt drikke. Hva med limonade? Ja. Lemonade vil være perfekt. Bare i tilfelle det blir for varmt, har vi noe kult å nyte. Nøyaktig. Jeg tar med en kjøler for å holde alt avkjølt. Tror du vi trenger et teppe? Definitivt. Et piknikteppe vil gjøre det mer behagelig. Jeg tar med meg en hjemmefra. Perfekt. Jeg gleder meg veldig til denne pikniken. Det blir et fint avbrekk fra rutinen vår. Samme her. Det vil være en fin måte å slappe av og nyte naturen på. La oss lage en sjekkliste for å sikre at vi ikke glemmer noe.